Jeg har valgt å legge på streng rundt ramma på selve båten. Og streng, stor streng rundt hele ramma. Du har 10 minutter på deg før du begynner å lange det ut til det må på plass. Så du ikke begynner skinntørke. Så nå henger jeg deg på. Det er mye lettere å ta for mye butyl enn å ha på når du har på for lite.